Nå er det snaut 11 dager til Kaisers Orkestra legges på is. Men før det endelige punktene skal settes, skal bandet spille for nesten 50 000 i løpet av 8 kvelder. Fansen og pressen har allerede begynt å snakke om comebacket. Men kommer Kaisers Orkestra tilbake? Vi vet at vi kommer ikke tilbake om 2, 3, 4, 5 år. Hvis vi noen gang kommer tilbake, så er det kjempelenge til. Så det skal bli herlig å finne på litt andre ting i mellomtiden. 8 konserter på 10 dager, det er mye tema for dere. Orker dere dette her? Ja, siden vi skal gi oss etterpå, så orker vi det. Og det gjelder hele trilogien de siste 4-5 år, at siden avtalen var stoppet etter dette her, det har en slutt, en ende, så orker vi det. Det har vært faktisk en god motivasjon. Kan du si litt om hva det er som venter folk når de kommer hit? Når du går inn, så skal du bli møtt med god stemning og Kaiser-univers i det du går gjennom døra. Tepper, fargelegging, lyssetting, kulisser, butikker, kiosker, mat, øl, artister, sånn street performance, sagspon, sirkusartister. Er dette 8 like kvelder, eller 8 helt forskjellige kvelder? Det er ulikt på hva låtmateriale vi skal spille. Vi kommer til å variere. Det er jo det første og viktigste, kan du si. Og hvis du ser litt på hva vi gjorde i helga i Oslo og Bergen, så var det 3 forskjellige gigger. Og det har vi lyst til å gjøre her også. I stedet for å ta den samme konserten dag etter dag. Det har jo med alle de årene med erfaringer. Vi vet at vi går lei og blir litt sånn umotivert, mister den siste gnisten i performansen hvis du skal bare gjenta ett show som er helt likt hver dag. Jeg vet dere vil holde noe av dette hemmeligt, men hva kan du si om den aller siste konserten dere kommer til å gjøre? Vi kommer til å gjøre alt vi kan. Det er jo det ene. Jeg tror det handler, hvis du bare skjærer vekk all stafasjen, så kan du, tror jeg du, vi er opptatt av veldig sånn menneskelig ting da, at vi er 6 personer som har skapt noe ut av, som bare finnes i luften, nemlig musikk som folk har et forhold til gjennom mange år. Og så er det 5.500 ganske knallharde fans den siste dagen. Det vet vi fordi de var jo så ivrige til å kjøpe billett så veldig lenge siden, veldig fort. Så da handler det om kommunikasjonen egentlig. Vi kommer til å være veldig skjerpet på tonen og liksom energien, interaktiviteten, som ikke bare går på maser på publikum og spør om de kan klappe litt mer. Det er djupere enn som så. Så det er sånne ting vi jobber og snakker om og tenker på. Mer enn at vi får håpe, nå må vi være sikre på at gitaren er stemt og sånt. Det tar vi helt for gitt, og at lyset virker og sånt. Det er jo helt for gitt. Det er ikke det det står på. Det står på hvor tett kontakt kan vi få med publikum hver dag. Men spesielt siste dagen så skal du kjenne det.